liten Worky. Et lite batteribytte, så tenker jeg vi er i gang her. Vi kan tross alt ikke ha julepynt som ikke fungerer i Carbsmus. Nydelig. I dag tenkte jeg vi skulle kjøre en liten smakstest av stort sett alt jeg tilbyr på pizzabakken. Jeg trodde ikke dette kom til å bli så mye mat, men det ble det som vanlig. Så her er det bare å hugge inn på. Velkommen til episode 2 av Julesmaken. Carbsmus er fortsatt i full vigør. Julegenser på, nissehue, juletre. Litt skjult av pizzabakeren sin nacho chips. Peisene på, julelenke, liten nisse borti hjørnet her. Vi har ordnet oss. Det som står på menyen i dag er en liten smakstest av det meste som er å finne på menyen til pizzabakeren. Jeg har kjøpt en stor pizza, et hvitløksbrød, nacho chips, en dessertpizza. Det tror jeg er bare en innbakt pizzadeig med sjokolade på eller noe sånt. En is, for jeg hadde is. Kyllingvinga. Fordi jeg hadde kyllingvinga. Så jeg tenker vi kan bare starte det gilder med kyllingvingene. Koppen må være med. Og vi har ikke vegan power i dag. I dag er det Pepsi som står på menyen. Ingen tidsbegrensning i dag, tenker jeg. Vi skal bare kose oss med maten. Det er tross alt jul snart. Til kyllingvingene, som for øvrig ser sådan ut, så jo ikke spesielt spektakulær ut. Det er bare vanlig chicken wings. Tenkte jeg vi kunne ha barbecue-saus på deg. Se hva det smaker leis. Som sagt, en smakstest av menyen til pizzabakken. Det har ikke vi testet før, så dette blir jo spennende. Det er lenge siden jeg har smakt pizzabakken. Totalt her har vi så mange julekalorier. Det er Carbsmus, så kalorier teller knapt. Vi får begynne med en chicken wing. Fortsatt litt varm. Prøv den uten dippen først. Helt grei. Barbecue dip. Passer til kyllingvinga, kan du si. Bra size på dipskål også. Jeg har fortsatt ikke skjønt hvorfor pizzakjeder selger kylling. Jeg må jo bokstavlig talt etter 100 av det før det skal bli noe mengde. Griser jeg på de nye julegensene nå? Ja. Can't win them all. En god og mild barbecue-saus. Det skal jo faktisk sies at jeg trodde pizzabakken sin nacho-chips kom til å være noe annet enn en påse-chips. Det er litt overraskende. Men det var i hvert fall kyllingen ned. Salsa, det heter den. Vi kan hoppe til hvitløksbrød. Se om det er noe digg. Ser det i hvert fall sånn ut. Er det godt med barbecue-dressing? Nei. Det kan vi trygt si det ikke var. Litt tamt hvitløksbrød. Godt vi har ordnet oss her. Jeg tror det er oregano på det brødet her. For all del, innenfor hvitløksbrød. Men jeg har heller fortsatt en knapp på domino sitt. Nå, er dere ferdig å handle til jul enda? I år ble vi ferdig tidlig her i heimen, så nå er det bare å kose seg som gjenstår. Et eller annet med når du etter pizza. Da blir du varm. Da må vi klede oss sortene. Det er skikkelig salt det hvitløksbrødet. Vi må jo selvfølgelig prøve
salsa-dippen på hvitløksbrød. Hvem vet? Kanskje det er godt? Ja. Gikk han det der. Det var det hovedattraksjonen, kan en si. Han var ikke liten, den pizzaen. Men det gjelder å se om han er god, da. Masse koser i pizzabaken. Sånn ser han ut bak. Ser digg ut. Den har en veldig sånn karakteristisk norsk restaurantpizzasmak. Hvis dere vet hva jeg mener. Ganske god. Men han vipper nok ikke Domino's av trona. Det er noe særegent med smaken til Domino's. Litt tjukkere deig-greier her da. Og for de få av dere som ikke har fått med dere. Den plastikdingsen her. Den er der for å hindre at låken, pappen, tar ned i pizzaen. Snakk om et nisjeprodukt. Pizzaen trengte heller ikke hvitløksdressing. Det var en fin overraskelse. Man prøver krydder der da. Jeg har aldri helt skjønt poenget med pizzakrydder. Pizza smaker som regel nok i seg selv. Dressing, ja. Men krydder, nei. Vi får se nå da. Det tilførte seg egentlig bare salt. Det trenger ikke mer på en pizza. Det er noen reale stykker der. Det er like store som haugen mitt omtrent. Ser du så jeg får juleønsket mitt i år? All I want for Christmas is food. Jeg trenger større bord, det er ikke plass til alt her. I hvert fall ikke når vi skal være festive med juletre og greier. Intensjonen min her var jo bare å smake menyen der. Se hva dette her er. For all del, det er veldig god pizza. Jeg minner litt om Dolly Dimples, faktisk. Skikkelig luftig og god deig. Men ja, intensjonen var jo bare å smake på dette her. Men når du bestiller så har du en tendens til å gape over litt masse. Når jeg var yngre så måtte mor ta av paprikaen på grandiosaen min. Ja, jeg var så bortkjent. Nå må jeg legge paprikaen, for paprika er digg. Det er bare 30 kalorier per 100 gram. Det hvitløksbrød var jo som en hel pizza av seg selv. Det forventet jeg ikke. Jeg trodde det var bare en starter. Siste stykke pizzaen. Det var en real pizza. Dessertpizza. Spennende. I forhold til sinnesticks og sånt, så er dette en relativt grei skuffelse. Det var som å ete brød med Nutella på. For all del, brød med Nutella er jo digg. Men jeg forventer noe litt mer når det står dessertpizza. For det første så er dette en calzone. Det var godt med noe søtt da. En fin avslutning på et herskapsmåltid. Men før vi går helt crazy på desserten, så må vi tross alt sjekke ut denne nacho-chipsen her. Ah, ok. Ja, hei, det passer ned i også. Akkurat design. Det var innenfor. Det er en anbefaling. Skikkelig god nacho-chips med dipp. Det er jo alltid en slager. Jeg skal jo være litt søt. Det må vi ta vare på. Vil du smake? Ja. Ikke jeg snill. Det smaker bare brød med Nutella. Mmm, sier hun. Ordet og røyter ned genser, men. Det er ikke akkurat det er pizza bak enn det her. Men den var på menyen der. Så da ryker han da. No! My chunks of Oreo. Jeg tror ikke jeg gidder å ete opp denne nacho-chipsen. Det er etter chips, uten pose,
Ja, du får vente, det kommer jeg av skål, et eller annet. Jeg har ikke smakt denne isen her før. Den var god. Ikke så hakkende usunn heller, hva? 630 kalorier hele begeret, cirka. Nei, ikke så ille. Det er jo ingenting oppå deg etter hittils. Å selge is på pizza-restaurant, det er smart. Det burde flere gjøre. Men min favorittis, det er Ben & Jerry's. This wakes you up. Jeg skulle trodde jeg kom til å bli mettere enn jeg ble. Det så ikke så masse ut. Men det er ikke alltid målet. Det var godt i hvert fall. Og pizzabakken kan anbefales. Jevnt over. Digg. Tenk at nå er vi halvveis gjennom carbsmess allerede. Det er trist å tenke på. Men det går vel an å se på det som halvfullt da. Ikke halvtomt. Uansett, det var det for denne gang. Så se oss vidt til neste episode av Julesmaken. Den er nok litt heftigere enn den her. Dette her var bare en smak av menyen til pizzabakken. Neste video, da tar vi opp tempoet litt grann. Og presser oss litt ekstra. Vi ser oss neste veke. Takk for meg.